Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved, at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det finns utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løjtnant. Men da du bør bekymre dig for, det finns ikke derude. Du har ikke været der så længe, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Oder?
Wir waren etwa in der Mitte des Gebäudes, als sie begannen, uns zu beschießen. Wir rannten in eine winzige Stube, in der sich die Familie versteckte. Und bevor wir uns versahen, umarmten wir uns gegenseitig, weinten und beteten das Vaterunser. Wir glaubten nicht mehr, dass wir es schaffen würden. Aber wir haben es geschafft. Hä? Du solltest das überprüfen. Es war vielleicht... Geh nachsehen. Thank you.
bin doch nicht blöd! Thank you.
schon gewundert. Ich hab gesehen, dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Seht ihr ihn?